Det ser jo ikke bra ut nå, men satser på det blir bedre. Du har tro nå. Jeg tror vi må pusse litt på den, så blir det bra. Jonny Solberg og lærere fra ulike videregående skoler I Rogaland på kurs om 3D-printing ved Bryne videregående skole. Det fordi at vi som skole har et visst ansvar til å prøve å holde oss oppdatert på det nyeste. For vi skal jo sende ut den viktigste råvaren til industrien rundt her, altså lærlinger. Og hvis vi kan gi deg gode kompetanse, verdifulle kompetanse, så det vårt ansvar egentlig å prøve å gjøre det I best mulig grad. 15 3D-printere satt til å produsere propeller, og det Gjertek og Simplify som invitert til kurs for å gjøre lærerne forberedt på det som venter morgendagens fagfolk. Jeg ser at det mangler mye kompetanse, og jeg tror vi må vi konkurrerer internasjonalt, så det betyr ikke så mye om den tingen du vil ha lagt blir lagt I Kina eller på Jæren. Det som forbrukerne eller kundene opptatt av at den lagt bra og billigt. Og da må vi også ha den kompetansen som trengs for å gjøre det. Hvor vanskelig det dette her å lære seg å forstå og bruke? Det veldig mye lettere enn jeg trodde, faktisk. Forlert litt tegning og 3D-modellering. Selv maskiner, det var jo strengt at det bare puttet det inn I og mest trykket start. Og med slikt utstyr I skolen vil det for eleverne også bli lettere å konstruere nye ting. Fordi du får en veldig rask prototype eller produkt, det kommer an på hva du skal bruke det til. Til sammenligning med det prosjektet som vi holder på med her, å lage den propellen tidligere noe som elever har brukt 2-3 veker på. Fordi det har vært platearbeid eller manuell dreieoperasjoner. Nå sitter vi og designer. Vi endrer designet, vi trykker print. 3 timer senere og 2 timer senere så tester du det designet, da produktet ditt ferdig. Og så trykker du print på ny, og så forbedrer du det designet hele veien. Du tester det, du forbedrer det. Det får du gjort 4 forsøk på I løpet av 2 dager, I plass for 1 forsøk på 2 veker. Ser du litt bedre ut da, gjør du ikke det? Ja, spør du meg, så spør jeg deg. Jeg vet ikke hvor bra det blir, men det ser jo litt finere ut med for å få av alt grabs under. Så litt pussing nå da. Den tipptopp. Altså, jeg mener skolen har et ansvar for at dette skal være på læreplan. Digitale verktøy skal brukes I alle fag. Og en 3D-printer og et CAD-program, altså et tegneprogram. Det et digitalt verktøy, og det hører hjemme I mange flere fag enn de vi får undervist til her nå. Så det var høyst på tide at den arrangert noe sånn som dette? Definitivt. Blant kursdeltakerne har de en konkurranse der vinneren får en egen 3D-printer, så det viktig å få god gang I propellen. Dette tror jeg blir en av vinnertypene. Vi håper at det blir vinnertypen. Jeg vet ikke hva de andre har fått nå I resultat. Fiasko. Ja, det var ikke mye fart I den. Det var katastrofe. Men da må dere jobbe med. Og så du som hadde så tro nå. Kjempetro. Jeg hadde tro vi skulle vinne dette her. Ja. Sånn kan det gå. Men vi har et par sjanser til.